Ja, hjertelig velkommen til Kanal 10 kveld. I kveld skal du få siste program I en serie vi har hatt som heter En sky av trosvitner, som vi har I samarbeid med Charles Hansen, som reisende forkynner I Ord og Israel, og vært pastor I flere menigheter. Og jeg har bare så lyst til å si til deg fra romerne 15:14, som bare kom så sterkt rett før vi gikk på nå, hvor det står, og alt som før skrevet, det skrevet til lærdom for oss, for at vi skal ha håp ved den tålmodighet og den trøsten som skriften gir. Og med det, Charles Hansen, hjertelig velkommen. Takk. Og hva vel bedre da når man skal ta lærdom og bruke troskapitlet? For det en flott oppsummering av alt som var skriften vil lære oss om tålmod og trøst. Da. Ja, I dag vi kommet altså til det fjerde programmet. Mm. Vi begynte helt med urtiden, de 11 første kapitler I vår bibel. Så fortsatte vi med patriarktiden, som jo innledningen til Israels historie. Og så gikk vi da inn I tiden de hadde I Egypt, på hele 430 år. Og der blir jo Moses reist opp til å være høvding for folket. Og så var vi også inne på første tiden I løfteslandet, under ledelse av Josva. Og I dag skal vi gå videre da og høre om både dommertiden og kongetiden, og vi skal høre om profetenes tid. Mm. Så det flere ting vi kommer inn på I dagens program. Mm. Og det vi skal lese fra nå I fremdeles selvfølgelig I Hebreerne 11, fra vers 32 og ut hele kapitlet ut I vers 40. Så ta fram Bibelen din og les sammen med oss, og så skal vi da gå dypere inn I den teksten vi leser I dag. Og det har en bønn om, at før vi leser det og går inn I selve de siste versene her, at du sitter med et åpent hjerte, og den troen som lagt ned I deg, som Charles Hansen har sagt tidligere, at en tro, denne troen ikke noe vi produserer selv, det en tro som blir lagt, som har gitt oss ifra himmelen, så det ikke noe som vi skal prestere og utføre I egen hånd, men det ikke en prestasjon, men en reaksjon på det Gud allerede har lagt ned I oss. Og da skal vi begynne å lese fra vers 32, og der står det, «Og hvorfor taler jeg lenger? Tiden ville ikke strekke til om jeg skulle fortelle om Gideon, Barak, Samson, Jefta, David og Samuel og profetene. Ved tro seiret de over kongeriker, håndhevet rettferdighet, fikk løfter oppfylt, stoppet gapet på løver, slokket illens kraft, slapp unna sverdets egg, fikk styrke etter sykdom, ble veldig I krig, fikk fienders hær til å vike. Kvinner fikk sine døde igjen ved oppstandelse, men andre ble pint I døde uten å ta imot utløsning, for at de kunne få del I en bedre oppstandelse. Andre igjen måtte tåle hån og hudstrykking, ja, lenker og fengsel. De ble steinet, gjennomsaget, fristet. De døde for sverd, de flakket omkring I saueskinn og geiteskinn. De led nød, hadde trengsel og fikk hard medfart. Verden var dem ikke verd. De streifet omkring I ødemarker og fjelltrakter, og holdt til I grotter og jordhuler. Og enda alle disse fikk vitnesbyrd for sin tro, oppnådde de ikke det som var lovt. For Gud hadde på forhånd utsett noe bedre for oss, for at de ikke skulle nå fullendelsen uten oss. Og før vi går litt dypere inn I de versene vi nå leste, skal du få sangen «O Jesus, du som fyller alt I alle». Vær så god. Jesus, du som fyller alt I alle, som rik på miskunnhet og nåde Jeg lik Maria for din fot vil falle, for intet hvilested skjønt som
som är min frälser kär, ditt sköna namn jag nämner. Ifrån mitt hjärtes dyp jag priser dig, på alla tvivlens mörka skyer revner din nåde sol ska stråle mig. Jag är ju skylt i dina sår och vunder. Ditt ord är blitt en lykte för min fot. När du mig förar in i pröven stund, kraft och mot. Lejlen alltid i mitt hjärta bränner. Fyll du mig mer med din kärlighet, så jag igen kan andra själer tända i brand för dig som skänker liv och fred. Jag inte ett annat önske har på färden än blott att vara dig ett ärenskar. Att jag må vara lys och salt i världen och skinn en stjärna ren och klar. Du är mitt allt, o Jesus, du är livet. Var än mig möter du, min lovsang är. Du har ju himlens härlighet mig givet. Ja, det var Irene Lundblad det som sang «O Jesus, du som fyller alt i alle». En fantastisk sang, og som bare beskriver at det, uansett hva som skjer, så er det Jesus som er hovedfokuset, for jeg har fått oppleve noe som er sterkere enn hva denne verdens trengsler, plager og smerter har å tilby. Og det er jo også Hebreerbrevet 11, dette kapittelet om en sky av trosvitner, også viser det som snakker om tålmod, og trøst. Og i tålmodet er jo der det blir litt vanskelig til tider, Charles. Men nå skal vi inn på dommerne. Ja. Dommerne, det er jo egen bok i Bibelen som heter Dommernes bok. Mm. Og vi kan si at de tok jo da over etter at Josva hadde ført Israelsfolket inn i løfteslandet. Det hadde jo bodd 7 hedningefolk der før. Men de hadde fylt sine synders mål, så Gud han grep inn og håndhevde sin rettferdighet, og så ryddet han dem ut, og så ga han dette landet midt på kloden til arv for sitt utvalgte folk. Og så var det etter dette da, at dommerne kommer inn. Og han ga dem dommere, står det i vår Bibel, i 450 år, helt fram til profeten Samuel. Og hvor da den første kongen, og så får du kongetiden også. Men er det noe spesielt med dommertiden som vi skal gå inn på før vi snakker om akkurat de 4 dommerne som blir nevnt i dette kapitlet? Ja, altså det er jo veldig kontraster når vi leser Bibelen, for Josvas bok kommer jo før dommernes bok. Josvas bok er preget av seier. Altså de inntar den ene byen etter den andre og legger hele landet under seg. Men dommernes bok er preget av nederlag. Det var frafallstid i Israel. Det var nødstid, for de glemte sin Gud
og så gikk de andre veier. Og da grep Gud inn med å overgi Israel i hedningefolks hender for å oppdra dem og gi dem en lærepenge, rett og slett. Og det er her dommerne kommer inn da, som redningsmenn som Gud oppreiser, for de skjønte etter hvert at de hadde gått sine egne veier, og da ropte de sin nød, og så kommer den ene dommeren etter den andre som redder dem ut av fiendens hånd. Mm. Og så er det da spesielt fire dommere som nevnes i dette troskapitlet. Ja, vi har først Gideon, og for det andre så har vi da Barak, og for det tredje så har vi Samson, og for det fjerde så har vi Jefta. Mm. Og det står en del om de karene der i dommernes bok. Mm. Hvorfor akkurat de fire? Ja, de var med å fri dem da ut ifra ulike hedningefolk som hadde fått makt over dem. Mm. Så Gideon, som jeg nevnte først da, han kjempet jo veldig med disse midianittene. Mm. Og det nevnes da spesielt at det var en krigssituasjon hvor han skulle møte da en hær på 50 000, og det var ganske mange, og han hadde selv ikke så mange, han hadde 32 000 Gideon. Mm. Og var da allerede i undertallet i forhold til fienden? Undertallet, ja. Men så kommer Gud til Gideon, og så sier han at dere er for mange. For hvis dere seirer dere 32 000, så kan dere i ettertid si at det var vi som slo midianittene. Og så begynner dere å rose dere selv, i stedet for å rose og ære meg. Så han sa til Gideon, det må reduseres kraftig. Og til slutt så var det bare 300 sammen med Gideon. Men tenk, det ble seier over midianittene. Ja, og det er et fantastisk bilde på at når vi er så svake, vi skjønner at dette her kan jeg ikke klare på egen hånd. Det er da vi får oppleve kraft i livet vårt, altså. Ja, det var jo denne troens kraft som disse fire fikk oppleve da. De seiret over kongeriker, som vi leste om her. Og da Gideon, han seiret da over disse midianittene. Mm. Så han ble jo egentlig så populær at de ville at han skulle bli deres konge. Mm. Men da var han så klar åndelig talt. Nei, det er Herren som skal herske. Det er ikke jeg som skal herske. Mm. Så det er tydelig at disse lærte noe gjennom disse hendelser. Ikke sant? Og så har vi Barak. Så har vi Barak, ja. Ja. Han kjempet mot kananerne. Det er jo disse som bodde der i Kanans land. Og han kom også i en heftig strid. Kananerne hadde en dyktig hærfører, i en som het Sisera. Men han måtte kapitulere denne Sisera også, og han får da en bolt gjennom tinningen, og på den måten så dør han. Og i denne striden så kan vi legge merke til at Barak, han får assistanse av en kvinnelig dommer som het Debora. Og når seieren er et faktum da, så bryter de ut i en lovsang til Gud. Så hele kapittel 5 i dommernes bok, det er en lovsang til Herren for seieren. Mm. De tok ikke æren selv. Nei. De skjønte det er Gud som står bak det. Mm, mm. Og igjen, dette er, ikke sant? De skjønte det fordi de hadde erfart og sett hvor lite de kunne legge til av egen kraft og styrke. Men at det ene og alene var Gud som skulle seire over dem. Så det er jo til fantastisk lærdom for oss i dag, da, i ting vi står i. Ja, det var en erfaring av dette de hadde opplevd før i Israels historie. Mm. Herren er min styrke og min lovsang, og han ble meg til frelse. Altså, vi kan ikke frelse oss selv, og fordi vi ikke kan det, så skal vi ikke gå der og lovprise oss selv, men vi skal lovprise han som er frelseren. Mm. Og så har vi Samson. Så har vi Samson, ja. Han kjempet med filisterne.
Det står veldig mye i Bibelen om at de stadig var i krig med filisterne, og de bodde jo der ute ved kyststripen ved Middelhavet. Og han seiret over mange filistere, denne Samson. Han var en Guds nasireer. Ikke nasareer. Nei. Det var jo Jesus. Han vokste opp i Nazaret. Ja. Men han var en nasireer, sånn som døperen Johannes. Ja. Altså han viet sitt liv til Herren på en spesiell måte, så han drakk hverken vin eller sterk drikk, og så lot han håret vokse fritt da. Mm. Så han hadde langt hår. Mm. Og det var noe av hemmeligheten til styrken. Det var dette innvidde livet til Gud. Mm, mm. Og det er jo der hele styrken lå og hemmeligheten lå, for man kan tenke det lå i håret hans, ikke sant? For leser man helt, vi skal ikke gå inn i den nå, men hvordan hun Delila prøvde å få han til å røpe hemmeligheten så de kunne ta han. Men det du nevner der er jo at styrken lå jo i tilliten og relasjonen hans til Gud. Ja, så igjen er det tale om troen, som er full visshet om det som håpes, og overbevisning om ting som ikke sees. Ikke sant? Altså han regnet med Gud. Det som er verdt å merke seg når det gjelder denne Samson, da, det er at han seiret over flere ved sin død enn ved sitt liv. For han er ganske hjelpeløs ved avslutningen. Mm. De har blindet begge hans øyne, og de fører han som fange ned til Gaza-området, som vi hører så mye om i nyhetene i våre dager. Mm. Og der i Gaza så ber de han å være rene skuespilleren for dem. Ja. Han skal underholde disse filisterne. Og det er tusener samlet. Mm. Og så ber han om og få lov til å holde i to søyler i et hus der i Gaza, og så løfter han dette opp slik at hele huset kollapser, og han dør, og filisterne dør sammen med han. Mm. Så det er en spesiell avslutning, ja. Men de seiret over kongeriker, altså Gud brukte også dette helt spesielle med Samson. Mm, mm. Og så har vi da den fjerde som nevnes i troskapitlet, som heter Jefta. Sånn som Gideon, Deborah, Barak og Samson. Det er jo navn som vi har hørt ofte, men Jefta er vel kanskje ikke så mye forkynt om? Nei, men han var en djerv krigsherre han også. Ja, så la oss se litt ekstra på han. Ja, han kjempet med et folkeslag som heter Ammonittene, som også nevnes flere ganger i vår Bibel. Og han seiret over dem. Det står at han kom ifra Gilead. Faren hans het faktisk også Gilead. Mm. Så han var djerv på mange måter, men han hadde også andre egenskaper, denne Jefta. Diplomatiske egenskaper. Så de opplevde faktisk også en del fredstid under den dommeren. Så Gud brukte disse fire da på en spesiell måte til å vinne over fienden. Og vi kan sammenligne dette som skjedde i Israels historie med det som siden har skjedd i kristenhetens historie. Det har jo kommet nødstider og nedgangstider med åndelig fattigdom, og ikke så mange har spurt etter Herren, men så har Gud reist opp redskap, og så har ulike vekkelser brutt løs gjennom menighetens historie. Så på mange måter så ligner disse dommerne på sånne vekkelsesredskap som vi har fått oppleve. Det er jo veldig interessant da, for nå har vi jo tro at Gud vil gjøre noe blant sitt folk midt i tider av kaos og vanskeligheter som vi ser, for det er jo typisk Gud. Så her har vi jo noe ekstra å lære av de dommerne da, Charles. Ja, ikke minst så kan vi lære at det er ved tro og tålmod at vi arver løftene. For Gud har gitt løfter, at han vil virke helt fram til enden. Jeg vil utøse av min ånd over alt kjød. Gud, han vil ha oss med i et samarbeid, og da må vi stille oss til hans disposisjon, så vi kan bli sånne vekkelsesredskap og være med å vekke
dekke våre omgivelser, så de får den usynlige i sikte. Mm. Men du sier tro og tålmod, som jeg ble så minnet på fra romerne 15:4, også at alt er skrevet til lærdom, så at vi ved tro og tålmod kan vokse, men vi er vel ikke så glad i tålmod? Utholdenhet, tålmodighet, Charles? Nei, vi jo i Oslo nå i et studio, og jeg bodde på Hybel her i Oslo for mange, mange år siden. Og der jeg bodde så var det Hybel rett ved siden av et venteværelse. Og jeg husker folk, de ga opp, de satt i timesvis for å komme inn til legen. Og en dag så leser jeg i min bibel at langvarig venting gjør hjertet sykt, så jeg måtte smile når jeg leste det. Men det med venteværelse, det ga meg en lærdom. Vi må sitte av og til på Herrens venteværelse, noen enn hver av oss. Abraham måtte sitte der i mange år før løftet ble oppfylt, og vi lærer noe i denne ventetiden. Vi lærer utholdenhet, og vi lærer å stole på vår Gud, selv om det drøyer med svaret. Ikke sant? Og det er det som er så fantastisk, og som du må ta til deg som en oppmuntring også, at på venteværelse kan det virke som om ingenting skjer, ikke sant? Jeg sitter jo bare her og venter. Men som du sier, der i den prosessen på Guds venteværelse, så jobber han med deg på det usynlige planet. Du merker det ikke og ser det ikke selv, men etterpå, altså når vi klarer å ta med Gud inn i dette her, og vi har jo snakket om det tidligere program, Charles, om israelittene når de gikk gjennom ørkenen. Det er ikke skrevet så mye om dem i ørkenvandringen, for det var for mye klaging og murring der. Ja, og Paulus han sier, gjør alt uten knurr og tvil. Så denne epoken på 40 år i ørkenen er ikke nevnt faktisk i troskapitlet i Hebreerbrevet 11. For det kapitlet vil gi oss en vitamininnsprøytning når det gjelder dette med tro. Ja. At vi har Herren for våre øyne, at vi stoler på han, selv om vi må vente på svaret. Ja, så sitt på ditt venteværelse i Guds venteværelse med en forventning på hva han vil gjøre videre. Nå videre i programmet så skal vi snakke om kongene og profetene, men først så skal du få en sang av Sveinung Hølmebakk, og så er vi tilbake. Som länge väntat mig. Oh, yeah.
Ja, det var Sveinung Hølmebakk det som sang som når et barn kommer hjem om kvelden. Og vi satt og snakket om det, Charles, at den teksten den sang, i den sangen der passer veldig godt inn til den første kongen vi skal snakke om, som heter David, som var en konge til Guds hjerte. Ja, ja. Han var ikke Israels første konge, han var, det var jo Saul, men han var kongen etter Guds hjerte, som du sier. Mm. Og når man leser Bibelen, så er det nok en del som undrer seg over det. Ja. Fordi han gjorde jo noen grove tabber her i livet. Ja, for sammenligner han med hva Saul gjorde og han gjorde, så altså, det var ganske grovt det David gjorde. Ja. Ja, han var jo skyld både i hor og i mord, så det var grove fall. Men han bekjente sin synd for Herren. Det har vel noe med reaksjonene når de blir, altså Gud viser dem gjennom profetene hva de har gjort. Da. Det er vel den reaksjonen der som avgjør det. Ja, han var villig til å komme inn i lyset med sine feil og sine nederlag. Ja. Og han sa det sånn som det var. Og da opplevde han jo dette frigjørende, og du tok bort min syndeskyld. Og det er jo et evangelium til oss i dag også, at om vi har falt så dypt som bare det, så er det håp. Evangeliet gir håp til den mest fallende synder. Det er en som er mektig til å reise oss opp igjen. Men vi må ikke løpe unna lyset, vi må komme til lyset, vi må komme til han som er selve lyset. Og da er løsningen der, for det er i lyset at Jesu Guds sønns blod renser fra all synd. Som Sveinung Hølmebakk sagt, som når et barn kommer hjem om kvelden, hjem til sin far. Det er det hjertet, hvor vender hjertet ditt seg hen? Ja, og det var nettopp Davids hjerte som hang ved Herren. Derfor ble han kongen etter Guds hjerte. Og Paulus gir ham jo også en veldig flott attest. Når han beskriver denne kong David, så sier han at han sov inn etter at han i sin levetid hadde tjent Guds råd. Altså han gjorde det Gud ville at han skulle gjøre. Ja. Så han var en Guds mann, David også, tross sine feil og mangler. Og når vi da snakker om dette her, liksom, troskapitlet, en sky av trosvitnes, hvis vi ser på Davids tro, så er det et spennende kapittel, Charles. Ja, som ganske ung så hadde han jo opplevelser på dette området. Så når han går i kamp med filisterkjempen Goliat, så sier han jo faktisk til kong Saul at ja, jeg har kjempet både imot bjørn og løve, og jeg har slått dem ihjel. Så han hadde tidlig erfaringer med Herren, at han kunne gå til han med alle ting. Og det er jo det som også ble, spesielt når vi snakker om det, at han bekjempet denne filisteren Goliat, ikke sant, denne kjempen. For Saul prøver å si, ta på deg rustningen her nå, ikke sant, min, og så skal du gå i den, men det ville ikke David. Nei, han tok noen enkle stener med seg i steden, og slynget det mot kjempen, og vant over Goliat. Og det var jo ikke bare over Goliat han vant over mange hedningefolk. Så når David satt på tronen, og det var jo til sammen i 40 år, så var det en storhetstid for Israel. De utvidet sine grenser. Så han seiret over kongeriker, David også, som vi leste om her i kapitlet da. Men så står det så at han slapp også unna sverdet seg ved tro. Ja, det var jo en som ble skikkelig misunnelig på David, og det var jo Saul, som hadde vært den første kongen da, og Herrens ånd hadde kommet over Saul, men så vrakes han som konge, for han går jo ulydighetens vei, og til slutt så oppsøker han jo en trollkvinne i Endor. Ja. Enda han hadde utryddet sånne tidligere, så gikk han tvert imot Guds vilje og oppsøkte det. Så en ond ånd kom over han i steden, og David han lindra jo litt av den smerte han hadde ved å spille på harpe for Saul.
Men Saul ble jo voldsom misunnelig da, så han prøvde å slynge spydet gjennom David ved flere anledninger, men han slapp unna. Så det er også en side ved troslivet, at Herren kan føre oss utenom, så vi kan slippe unna ting i livet ved å holde oss til Herren og søke Herren. Det er ikke forgjeves. Nei, han fikk erfare hvor dyrebart det er å tro på Gud. Ja. Jeg tror Herren sparer oss mye mer gjennom livet enn vi aner. Hvis vi legger vårt liv i hans hender, så unnslipper også vi saker og ting. Og det er fantastisk å se, du leser både kongebøkene og dette, og krønikebøkene om David, ikke sant? Men salmene som David skriver, det viser jo, det er så troslivet hans i medgang og motgang, så der har vi mye å hente ut også av lærdom, Charles. Ja, han roper jo mye i salmene, det er mye. Han sier mange ganger, Herre min Gud, sier han. Altså, Gud var hans personlige Gud. Han gikk i sin nød og fortvilelse. Han var mange ganger veldig langt nede, men han ropte til Herren i sin nød, og så var det svar å få. Så han hadde mange dyrebare erfaringer. Så Paulus for eksempel, han trekker jo David fram som et eksempel i Romebrevet. Han sier at David priser det menneske salig som Herren tilregner rettferdighet uten gjerninger, uten å ha noe å vise til selv, men at du frelses og reddes av blank nåde. Ikke sant? Det menneske er salig, det skjønte David, at salig er det menneske hvis overtredelser er tilgitt og hvis synder er skjult. For det var jo hans egen erfaring. Og han var salig på grunn av det. Ikke sant, ja. Og så har vi da også Elia og Elisha, som nevnes blant David og med kongen og profetene. Ja, vi har jo også en egen tid vi kan kalle profetenes tid. Og Elisha, han var jo arvetageren etter Elia. Han fikk jo en dobbelt del av Elias' ånd. Så det er veldig interessant å lese om de to profetene i Gamle Testamentet. Det skjer dobbelt så mange under og tegn med Elisha som det skjedde med Elia. Ja. Og begge så opplever de faktisk dødes oppvekkelse. Og de opplever noe av det som Jesus også gir oss i vår arbeidsbeskrivelse. Legge hendene på de syke, vekke opp de døde. Dette opplevde disse profetene. Det opplevde de enda. Dette var jo lang tid før Kristus kom da. Så opplevde de dette, og han kommer jo til Sarepta, til en enke der som har en eneste sønn, og denne sønnen dør. Men det står om Elia at han legger seg over sønnen, og sønnen våkner. Og Elisha sendes til sønnen til den sunamittiske kvinne, og legger seg over vedkommende, og vedkommende står opp. Så de opplevde oppstandelse, dødes oppvekkelse. Kvinner fikk barna sine igjen ved dødes oppvekkelse. Men det vi merker oss her da, det er at når de sto opp, så hadde de fremdeles naturlige legemer. Mens dette kapitlet som vi nærmere skal komme inn på, taler om en bedre oppstandelse enn det. Det er jo et par profeter til vi skal snakke om. Vi skal på Jeremia, men jeg bare tenkte før vi går inn på profetene, for der snakker om konger og profeter. Men det er litt interessant egentlig at Hebreerbrevet bare nevner David som konge, for det var mange konger i Israel. Det var mange konger i Israel, men han fremhever Hebreerbrevets forfatter David spesielt her, fordi han er et eksempel på en konge som Herren hadde behag i. Tross feil og nederlag, så hadde han behag i. Det var et hjerte som hang ved Herren. Han kom til Herren igjen og igjen. Ja, så det er akkurat det. At Gud får jobbe med hjertet vårt, som det står, bevar ditt hjerte framfor alt du bevarer, for livet går ut ifra det. Og så er det Jeremia da.
han, hva opplevde han, vil tro? Ja, han hadde mange tøffe tak. Han var jo en typisk domsprofet. Vi kaller han ofte for gråteprofeten, for de ville ikke høre på budskapet hans, og han ble kastet i brønnen, han ble kastet i fangehuset. Han fikk oppleve hard medfart, denne Jeremia. Ja. Men han holdt ut. Og her kommer det med utholdenhet og tålmodighet inn. Ja, noen ganger så tror vi at alt det Gud gjør er bare utfrielse. Mm. Men det er ikke alle som blir utfridd. Det er de som gjennomgår pinsler og store trøkke i livet. Men midt i det trøkket så kan man oppleve herlighet fra Gud. Ikke sant? På den måten at man blir en utholdende troende. Man gir ikke opp. Nei. Og så har vi Jesaja. Han opplever mye av det samme. Ja, han opplever mye av det samme. Og det brukes et spesielt uttrykk her om å bli gjennomsaget. Ja. Og man mener da at det hentyder nettopp til Jesaja. Selv om det ikke er direkte nevnt i Bibelen, så nevner den jødiske tradisjonen at det var den ugudelige kong Manasse som fikk sagd opp Jesaja. Mm. Så han opplevde en grusom død. Mm, mm. Han var en martyr, kan vi si. Ikke sant, ja. Og hvordan de bodde, man kan tenke, en Guds profet, da er det akkurat som på kongelig vis at de bor så flott og fint, men hvordan bodde disse? Hvordan var tilstanden til disse profetene? Ja, det nevnes her om saueskinn og geiteskinn, og det er nok profetkappen da til Elia som beskrives her. Og i tillegg så nevnes det å bo i grotter og i huler. Han hadde en god venn, Elia, i en slottshøvding, som het Obadja. Og det står at denne Obadja, han gjemte 100 profeter i hver sin hule. Så Gud var med dem, selv om trøkket var stort, altså. Påkjenningene var mange, og det var hard medfart, men midt i alt dette så var Gud der. For de levde ikke ut fra omstendighetene og det synlige. De levde ut fra en helt annen verden, Charles. Ja, altså de hadde Herren i sikte under alt. Og da kan underlige ting skje. Vi kan ta eksempel fra Nytestamentet også, når Paulus første gang kommer til Europa, vår verdens del, så havner han i det innerste fangehullet, men han synger altså duett med Silas, og det var bekmørkt, men allikevel var det en lovsang til Gud. Og det skjedde jo i Filippi. Og jeg synes det er litt interessant at han nettopp skriver til de i Filippi om å få kjenne Kristus, kjenne kraften av hans oppstandelse og samfunnet med hans lidelser. Ikke sant? Han tar med begge disse sidene apostelen, både herlighetssiden, men også lidelsessiden. For slik er livet med Gud. Hvis vi lever gudfryktig, så må vi også regne med å møte motstand og oppleve forfølgelse. Men det er verdt det, fordi det er en herlighet til stede i dette, å lide for Jesus skyld. Ja. Så nettopp i Filippebrevet så taler han jo om ikke bare å tro på Jesus, men også å lide for hans skyld. Og de gammeltestamentlige hellige som vi har vært inne på nå, de led også på grunn av han som skulle komme. Vi var inne på det i et tidligere program, at Moses, han aktet Kristi vanære for en større rikdom enn skattene i Egypt. Det må være fordi at de har fått sett og opplevd og erfart noe bedre, Charles. Noe bedre, ja. Og dette noe bedre skal vi gå mer inn på etter at du har fått denne sangen her. Men nå skal du få en sang med Solfrid Gamre som heter It's time to arise. Tiden er inne til å reise seg uansett hva vi møter på. Så lytt godt til denne, så er vi straks tilbake, og så skal vi snakke om hva dette bedre er.
For too long we have been silent, too long we compromised, too long we have been blinded and have been captivated by lies. Too long have we been overcome instead of taking ground. The battle is already won, so why don't we see kingdom come? It's time to arise. It's time to arise. No longer bound by fear, His kingdom's drawing near. It is our time to arise. Free to lift high the name of Jesus and overcome the enemy, to let love overwhelm the fear and heal the broken hearts, to restore what has been broken and proclaim the rule of God. So it's time to arise. His kingdom's drawing near. It is our time to arise. It's time to arise. It's time to arise. No longer bound by fear. Drawing near, it is our time to arise. 'Cause I can hear the lion roaring, and I can feel the earth is shaking. His kingdom's coming like a flood, it's gonna spread like a fire. It's time to arise. 'Cause I can hear the lion roar.
appear. His kingdom's drawing near. It is our time to arise. It's time to arise. Hvilken fantastisk sang sunget av Solfrid Gamre og akkompagnert av Geir Corneliussen. Arise, tiden inne for å reise seg, vi ikke lenger bundet av frykt, og hans kongerike kommer nærmere. Og det jo det som en god overskrift på siste sesjon i dette programmet, Charles. Hva noe bedre? Har vi touchet noe her? Disse vi har nevnt i dag, det har jo vært da dommere, vi har nevnt konger, vi har nevnt profeter, ja. Og de jo alle omtalt i det gamle testamentet. De fikk løfter oppfylt, de fikk bønnesvar. De erfarte virkelig at Gud grep inn i konkrete situasjoner. Men selve hovedløftet i Bibelen om en frelser opplevde ikke de å se sånn som de siden fikk oppleve. For eksempel døperen Johannes når han rydder vei for Jesus og døper Jesus og så peker han ut Jesus og sier, se der Guds lam som bærer bort verdens synd. Altså en sånn opplevelse fikk ingen av disse gammeltestamentlige hellige. De så det langt borte, de hilste det velkommen. Men Jesus sier jo ved et tilfelle at mange profeter og rettferdige ville gjerne ha sett og hørt det dere får oppleve. Så dere ekstra salige, sa Jesus til disiplene. Salige de øyne som ser det dere ser, og som hører det dere hører. For dere, de så jo frelseren ansikt til ansikt. Og det veldig sterkt det som du sier, at disse dommerne, kongene og profetene, de fikk aldri sett hovedløftet, altså det som alt dreide seg om. Men det gjorde ikke at de mistet motet gjennom alt det andre de opplevde. Nei, de ventet på Messias, at han skulle komme. De trodde at han skulle komme, men de så det da langt bort. Og i tro så døde alle disse uten at de hadde oppnådd det som var lovt. Men nå vet vi at frelseren kommet. Ja. Og han har fullført frelsesverket. Og derfor alt blitt så mye bedre. Ja, ikke sant? Og jeg tenker da, de som utholdt alt fordi de så hva som ventet dem der fremme med frelseren. Frelseren har kommet, vi har fått lov til å erfare han på innsiden. Så dette bedre som vi snakker om, vi vet at en gang når Jesus kommer og oppretter sitt fredsrike, så blir det beste av det beste. Men vi, Charles, vi lever jo allerede i noe bedre som de ikke fikk oppleve. Ja, og derfor bruker Hebreerbrevets forfatter, han bruker dette lille ordet gjentatte ganger i brevet sitt. Ordet bedre. Og det egentlig betyr, det lille ordet bedre, det at det overstiger alt annet. At om det var herlig tidligere med mange erfaringer og opplevelser med Gud, så dette enda større. Det at frelseren kommet, og at frelsesverket fullbrakt. Dermed så jo en bedre pakt blitt opprettet. Ja, og den lever vi i. Ja, vi lever ikke under loven, vi lever under nåden, sier Bibelen. Og det fordi det skjedde en bedre paktslutning på Golgata enn den som skjedde på Sinai. Den hadde sin herlighet, pakten på Sinai også, så det strålte av Moses etter å ha vært i Herrens nærhet. Men han måtte legge noe over så det skygget, for det ble for kraftig. Men det jo enda sterkere når det står i vår Bibel at vi som med utildekket ansikt skuer Herrens herlighet som i et speil. Ja. Altså vi lever i en paktstid som rikere enn den som de gammeltestamentlige hellige levde i. Så det ulike epoker i frelseshistorien. Altså en bedre pakt, også et bedre håp.
Ja, i og med pakten på Golgata så et bedre håp blitt ført inn. Så hvis vi sammenligner oss med de hellige, for eksempel de som sto ved Sinai, så måtte de stå på avstand, står det, og tilbe Gud. Men vi kommer helt inn i Guds nærhet. Vi innenfor din trone og tilber deg, Jesus. Altså, vi kommet så nær som vi kan komme. Vi kommet Gud nær gjennom Kristi blod. Så når Gud ser på sin høyre side, så ser han sin sønn, og så ser han alle troende i sønnen. Vi i ham. Og jeg tenker på at når de levde, det de levde under, så kunne de ikke komme så nær på grunn av Jesus ikke hadde gjort det mulig. Sånn at det der var det noe som skilte dem, men for oss så er det jo egentlig ingenting som skiller, bortsett fra oss selv. Ja da, så vi kommet nær til Gud allerede. Så nær som vi kan komme. Vi ser jo ikke Gud ansikt til ansikt ennå, men vi i hans nærhet med våre liv, og det takket være et bedre offer som brakt av Jesus. Det var jo mange offer som ble brakt i det gamle testamentet, og blodet fløt fra disse offerdyra, men det blodet som rant da, det hadde ikke en sånn verdi i seg, at det kunne bringe en evig forløsning. Men det har Jesu blod, det har brakt en evig forløsning. Altså, vi har blitt virkelig frie. Ja. Så det veldige ting som har skjedd i kraft av Golgata. Vi lever etter Golgata, vi lever etter at ånden sendt fra det høye, og hver troende har nå permanent den hellige ånd boende i seg. Sånn var ikke for de gammeltestamentlige hellige, men sånn det for oss, vi som de siste dagers hellige. Ikke sant? Og da med det på innsiden når vi har tatt imot Jesus, og med Bibelen, som det står, som jeg leste i begynnelsen også, at alt skrevet opp til lærdom for oss. Vi har jo altså alle muligheter, altså vi kan jo ikke si at dette her fikk vi ikke til, dette forstod vi ingenting av, han har gjort alt klart for oss, Charles. Alt klart, alt ferdig. Fordi det noe bedre som han har kommet med. Og derfor venter vi en bedre oppstandelse enn den som vi var inne på når Elia og Elisha oppvakte disse sønnene til disse som hadde dødd. Så kom jo de bare tilbake i naturlige legemer. Men den oppstandelse vi venter på, det at vi kommer ut i herliggjorte legemer, ikke sant? Den første oppstandelse. Ja. Og det å ha det for øye, det jo det som gjør utholdenheten på venteværelse mulig. Absolutt. Så en dag så skal vi møte Abraham og Isak og Jakob i Guds rike. Vi skal møte dommere, konger og profeter som vi har vært inne på i dag. Det lenge siden de levde, men vi skal få møte dem i fullendelsen. Ikke sant? I det nye Jerusalem. For de har fått del i den samme oppstandelse som oss, en bedre oppstandelse. Ja. Du, helt til slutt, Charles, jeg har så lyst til å lese noe som står, for vi har vært gjennom hele Hebreerbrevet 11 nå. Men vi vet jo også det at kapitler og vers, det var jo ikke noe profetene og apostlene og de som skrev Bibelen delt opp i. Det jo for at vi skulle lettere finne fram. Og det som jeg synes så ny når du sier dette her, du avslutter med i vers 40, for Gud hadde på forhånd utsett noe bedre for oss, for at de ikke skulle nå fullendelsen uten oss. De venter på oss, som du sier. Vi skal få møte dem. Og hør her. Så la oss derfor, i kapittel 12, da vi har en så stor sky av vitner omkring oss, legge alt som tynger, og synden som henger så fast ved oss, og løpe med tålmodighet i den kampen vi har foran oss, med blikket festet på Jesus, han som troens opphavsmann og fullender, for å oppnå den glede som ventet ham, led han tålmodig korset, uten å akte vanæren
og har nå satt seg på høyre side av Guds trone. Så denne skyen av vitneren heier på oss. Ja, det troskalleriet som vi har vært inne på. Mm. Trosvitnene som har nådd tribunen. Mm. Vi på banen, vi i løpet fremdeles, men vi må lære av disse som vi har lest om her i Hebreerbrevet 11, at vi har den usynlige for våre øyne, at vi lever troens liv. Mm. For det et rikt liv. Det virkelig det evige liv. Ja. Det livet med stor L. Mm. Det livet sammen med Gud. Ja. Og det det alle mennesker egentlig kalt til å få erfare. Mm. Helt til slutt, Charles, kan jeg utfordre deg på å be for seerne. For nå har vi gått gjennom 4 programmer og vært gjennom som av de forskjellige som du nevnte nå i starten. Og mange sier, vet du hva, jeg trenger større tro. Åh, jeg vil oppleve mer av dette her. Enten om du har et ord til, altså inspirasjon, eller be for dem før vi avslutter, vil du det? Mm. Herre, vi kommer til deg, du som troens opphavsmann og fullender. Takk at du har noe dyrebart å gi et hvert menneske. Priser deg for min egen del at jeg fikk komme til deg i unge år, ta imot deg, og jeg fikk erfare at du en virkelighet. Takk for alle år jeg har fått vandre sammen med deg. Herre, du har ikke skuffet en eneste dag. Du har vært trofast, du har vært rettferdig, du har vært god imot meg. Uten at jeg på noen som helst måte har fortjent det. Men du har vist meg nåde. Og takk at denne nåde for alle mennesker. Takk at evangeliet forkynner at alle kan bli frelst som vender seg til deg og tar imot deg. Og jeg ber i denne stund at noen akkurat nå skal få gripe det håpet evangeliet gir og ta imot deg, bekjenne sin synd for deg og vende seg bort fra det gamle og begynne å leve det nye livet sammen med deg. I Jesu navn. Amen. Amen. Charles Hansen, tusen takk for at du igjen har tatt oss med inn i en serie og delt av din visdom, kunnskap, og ikke minst du kjenner det Guds nærværet som her når vi laver programmen, og hva Gud har salvet deg med for en tid som denne også, så tusen takk nok en gang for en fantastisk, kunnskapsrik og god serie her på Kanal 10. Med det så sier vi takk for oss herifra, og jeg vil bare oppmuntre deg til, vil du se denne serien i sin helhet, gå inn på kanal10.no og under play, og en egen mappe hvor du står Charles Hansen, der finner du både denne serien og de foregående seriene vi har lavet sammen med han her på Kanal 10. Så gå inn, sett deg ned og la Gud virkelig tale til deg gjennom dette og inspirere deg til å leve nærmere og tettere med han i denne tiden her, når vi har det beste i vente. Så med det, takk for i kveld. Gud velsigne deg.